Har du sett hvor mye 210 liter melk ser ut? Nei. Nei. Har du lyst til å se det? Ja. Ja, så må vi se det. Og ikke nok med det. Det er enda mer. Ja, der var månens beholdning på plassen jeg var. Jo, piger meg like høy som meg, jo. Ja, om ikke høyere. Hvorfor drikker du så mye melk? Det er nett som en tvang. Jeg føler det er en tvang. Så det er en tvang? Ja, jeg føler det er på at jeg har en tvangsfølelse, at jeg må ha melk, må ha melk. Det har jeg. Hvor motivert er du, Jan Ivar, til å kutte ut, eller hvertfall nå begynne å trappe ned på melkedrikkingen din? Når jeg ser på dette, jeg er veldig motivert. For å gjøre motivasjonen din enda sterkere, så skal vi se på hvor mye dette koster deg. Mm-hmm. Og Kristin, dere to til sammen. Wow! For en mengde. Du er klar over hva dette er? Det er vel årsforbruket til Jenny var på melk? Nei, det er månedsforbruket. Kødder du? Oi! 210 liter Oi. På en måned. Altså, hadde det vært et år, så hadde du stått palle på palle utover her. Det hadde jeg aldri trodd. Vet du hvor mye du betaler i melk per måned for dette? Nei, det er en fin sum, vel? 3500 bare i melk i måneden. Det er jo 40 000 i året. Oi, sant. Tenk det.